som jag hade egentligen inte var det ute i stad. Så, så det är jag har nog fet, men jag ska läsa lite av men Herren är onden. Och där Herrens ond är, där är det frihet. Det står i 2 Korinterne 3, 17. Och så vill jag bara då också samköra det lite med det Jesus sa i Nazaret då, i Lukas evangeliet 4, 17. Så säger han då, Herrens ond är över mig. Men han proklamerar det. Åh, Jesus. Åh, tack att han gjorde det. Han säger, Herrens ond är över mig. Och han har sagt över mig. Till att förkynna evangeliet för de fattiga. Han har sänt mig för att helbreda dem som har ett sönderknust hjärta. Och för att ropa ut frihet till fångar. Och för att de blinde ska få syn igen. Och för att de undertryckta, för att sätta de undertryckta i frihet. Och ropa ut ett nådens år. Jag måste säga, jag tänkte vad frihet var för mig förr jag blev frälst. Så tänkte jag att det var lovlöshet. Jeg tenker, når man ikke har noe lov, hvor deilig det var å leve til loven, og fantastisk det var. Men det jeg skjønte var det at jeg faktisk, da levde jeg egentlig i loven også. Ja. Og at det kun er Jesus som kan vandre ved. Og det som jeg sa tidligere om at han kom ikke for å dømme, men han kom for å frelse. Og det, hvis jeg ikke hadde hatt den friheten i Jesus, så har jeg ikke bedre vært det. Och det är den jag lever för och det är den onde för och det är det vi längtar efter. Och jag bara, Jesus, ta oss in mer i din frihet. Jag ber en speciellt om frihet från jantelov som jag känner på. Det är bara din vid Jesus Kristi namn och så lyser vi ut Guds rik och Guds frihet på det området där. Och så är jag bara lyst att säga att det är också som någon som sätter mig upp och så bobler på insidan. Och då tör jag inte komma ut med det. Och det bobler. Och jag bara ber att du bobler så mycket. Att du inte klarar att hålla det tillbaka. Frihet i Jesu Kristi. Yes. Tack ska du ha, Linda. Halleluja. Nu gör vi den praktiska biten. Nu tar vi kollekt. Och så fortsätter vi med lovsång och så... Och sen är det frihet. Först är det lovsång. Ja, det är frihet i tiden. Någonstans har du sånt att vi dansar fram och lägger kollekt. Och det gör vi i Afrika. Ja, ja. Dansar de fram och lägger kollekt så dansar de tillbaka där i sig. Vips. Fortsätt att prisa Jesus. Himla han. Thank you.
Oh,
Jesus, drink all my livers. Jesus, drink all my faith. Oh, jeg kan ikke leve uten din kjærlighet. Be sammen med meg. Jesus, drink all my livers. Jesus, du ga meg fred, og jeg kan ikke leve uten din kjærlighet. Den kjærlighet du viste da du offret deg for meg, den større enn min tro du kan forstå. Når jeg tenker på din smerte og den straff du tok på meg, da faller jeg ned foran deg. Fordi du tok straffen for meg. Den kjærlighet du viste da du offret deg for meg, den større enn min hode kan forstå. Thank you.
Hva er det med det, liksom?
innenfor en helg. Jeg husker ikke helt hva det var jeg skulle gjøre, men jeg sto i hvert fall innenfor en helg med konferanser og sånn forskjellig. Og du, altså kanskje har du noe vett I hodet, så bøyer du kne for Jesus foran en sånn konferanse eller sånne ting, fordi at du vet at vi klarer ikke å gjøre noen ting uten at Jesus med oss. Vi ikke her for å ha fine ord og imponere noen. Vi bare, du må bare innenfor ham. Og på det tidspunktet der så var jeg sånn at Jesus, la meg få se deg, jeg må få se deg. Jeg vet ikke om noen av dere har hatt den bønnen der. La meg få se deg, jeg må få se deg, Jesus. Og jeg tenkte, åh, ikke sant? Jesus, la meg få se deg. Og jeg satt og jeg hadde på lovsang og jeg ba, og jeg var alene. Det en fordel å være alene noen ganger. Men jeg hadde liksom det her med at jeg var så fokusert på Jesus. Bare et glimt, jeg må få ha noe, jeg må få se noe av det. Men jeg trenger noe, jeg klarer ikke bare gå sånn I blind tro, jeg må få se et eller annet. Det var liksom der at jeg tenkte, Gud, hjelp, hør meg. Og mens jeg sitter der helt alene, ingen svære lovsangsband, og ingen hyper opp og ned, og ikke noen som ba, og ingen som la hendene på meg, noe som helst, så opplever jeg plutselig, at jeg blir forflyttet mer eller mindre inn I et syn. Og I dette synet så det, nå høres jeg fryktelig herlig ut. Det bare så, altså, det Guds nåde. Og jeg hadde jo bedt om å få se ham. Jeg hadde jo bedt om å få se Jesus. Og plutselig så befinner jeg meg midt på Golgata-høyden. Rett foran korset. Og det stedet jeg befinner meg, det rett foran beina hans. Han henger på korset, kjære Jesus. Han henger på korset. Og føttene hans, jeg ser bare føttene hans. Og det ikke noe pent syn. Jeg ser beina til Jesus, jeg ser litt opp etter liggene hans. Jeg skjønner jo at mannelegen kjenner du igjen. Men I hvert fall, men jeg ser blodet som bare har rent og renner nedover beina hans. La meg få se deg, Jesus. Det var ikke det jeg spurte om. Jeg ville jo se Mille Jesus. Og jeg ser føttene hans, jeg ser på tuppen av tærne hans, så henger det bloddråper. Blodet som bare forteller om den enorme smerte, enorme grusomhet han var utsatt for. Den prisen han valgte å betale. Og det eneste jeg ser jeg tenker, jeg tør ikke å løfte blikket og se resten, fordi jeg kan tenke, når de beina var så grusomme, hva ser jeg egentlig hvis jeg ser høyere opp? La meg få se Jesus. Beina hans, det var ikke så mye hel hud der heller, men jeg kunne se all denne her grusomheten I disse føttene, alt dette som mennesker hadde slått ham med, disse føttene som hadde gått og med fredens budskap, med Guds kjærlighets kraft til å møte mennesker, som han ble bare forkastet, disse beina som hadde gått mil etter mil etter mil etter mil, disse føttene som hadde vært overalt, og du, når du kan evangeliet, så vet du han var overalt. Og jeg kunne se disse her, og det ble så kraftig at jeg klarte ikke å få fram en eneste fin bønn. Det eneste jeg tenkte var bare, Jesus, hvordan? Altså, hvilken smerte snakker vi om? Den utrolige smerten han bar, fordi han elsker. Fordi han elsker. Men jeg følte så ille.
satt ved Jesu fötter då han gick runt och gjorde väl. Maria var till stede ved Jesu fötter då han hang där. Var Maria där. Och det finns en Mariaplass med korset som är så stark att vi kan bära alla till korset. Och jag det är så våldsamt och så kraftigt och så mäktigt och det rare var att det enda jag önskade att göra där också alltså för men det enda jag önskade att göra så Jesus kan jag få lov till att kyssa fötterna dina. Så stigt som det var det enda jag önskade var på en måte noe bare for å vise kjærligheten og takknemligheten for at han var villig til å knuses for mine misgjerninger. Han var villig til å ta straffa som jeg skulle ha. Om jeg bare kunne få lov å vise han et liten gest av kjærlighet og takknemlighet. Om jeg bare, det var noe i meg som bare, kan jeg få lov? Du tänker ja men det där är liksom det är lite grotesk men du skönner att det är så vackert. När du är vid fötterna till kungen som har gett allt för dig. Allt, absolut allt. Och mitt enda önske var att få lov till att bara ge han en liten beröring som tack. Det är så lite. Vad kan vi si som tack? Det är inget annat vi kan göra än att bara si tack. Och tack. Vi har alltså hela vår tro handlar om att tacka. Och tacka för allt han allerede har gjort. Och egentligen så tänker jag liksom man tänker inte på att se på Jesu ansikt när man är i Mariaplassen. Man tänker inte så nöje på det. Men man ser sannhet. Sannheten om hvem han er og hva han har gjort for oss. Og når jeg ble minnet på dette her, så jeg tenkte på det i går, og jeg tenkte på det i dag, og tenkte jeg, jeg får jo bare dele det, for det er grunnen til når Gud minner deg på ting, så skal du dele det. Og det er noe med det at jeg har så lyst til å bare måtte ta deg med til Jesu føtter. Og ta deg med dit, ikke sant? Så nå begynte på i innledningen her, og så id kom med at det finnes et sted. Der sannheten blir så klar i all sin skjønnhet, men også i all sin grusomhet over hvor ondskapsfulle menneskene var. Ondskapen som traff Jesus, og ondskapen som ble knust av hans kjærlighet. Ved at han ga sitt liv, han ga hver blodsdråpe, han ga alt. Og så lot han pitte lille meg få lov til å få et glimt. Et lite glimt. Da Jesus hang der, det står det, han så ikke ut som et menneske. Hvis du har et bilde av en pen Jesus som henger på et kors, passet og fin og vasket med et lite arv, det er ikke Jesus. Det er ikke Jesus. Det er Jesus du møter i dag. Det er en Jesus som står foran deg med navlemerkede hender, og han bærer disse merkene med stolthet. Han bærer dem med stolthet, for det var for deg, og det var for meg. Det var for hele menneskeheten at han valgte å gi absolutt alt. Men vi skal tilbake til det her med Jesu føtter. Jeg satt her på fredagsmorgen og leste. Jeg elsker å sitte om morgenen og lese. Jeg bare koser meg. To kopper kaffe. Jeg må ha to kopper kaffe, da er det perfekt. Brygget på bønner. Helt nydelig. Og så må jeg ha bibel, og noen ganger må jeg til og med ha mat henne jeg spiser samtidig. Jeg må spise åndelig og fysisk, det er noe der. Men jeg satt og jeg leste. Og jeg hadde lest det så mange ganger før. Du kjenner jeg bare lest det før. Du har lest det før. Og så leser jeg, og du kan få lov å bli med meg hvis du har lyst da, til Matteus evangelium, kapittel 15. Jeg tenker,
Matteus evangelium kapitel 5. Kära Jesus. Id. Här får låna på brillorna. Ja, jag känner att jag är det här har glidit mig och jag har att jag har lite extra bolsters också. Och det stänker så jag vet inte säkert hur det ska bra. Så Jesus, då är det här. Ja. Det var ju starka saker men jag har kära Jesus. Ja, det var lite bättre. Okej. Hvis du synes jeg er rar, så er jeg det. Ja, Matteus evangelium. Er du der? Ja. Ja, bra. Og så har vi da, ikke sant, først så har vi at Jesus, han er jo da her og der og rundt forbi og snakker med alt mulig rart folk. Og så er han jo da sammen med den kananeske kvinnen. Ja. Ikke sant? Og dette her var jo da en hedning, altså en som ikke var utvalgt Guds folk. Sant? Og hun kommer, og hun faller ned for henne, og ber om hjelp, og den historien der. Og så, etter der igjen, så skjer det noe, skjønner du. Og dette har jeg lest så mange ganger. Vers 29. Og så leser vi på overskriften, Jesus vette 4000, halleluja. Nei, det er ikke det jeg skal snakke om. Vi er fortsatt hos hedningene. Der hvor, altså, geografisk, så er vi fortsatt hos hedningene. Så står det fra vers 9. På vei videre derfra gikk Jesus langs Galileasjøen. Han gikk opp i fjellet og satte seg der. Og så står det. Og mye folk kom til ham. De hadde med seg lamme, blinde, vannføre, stumme og mange andre. Og de la dem ved føttene hans. Og han helbredet dem. Og folket undret seg da de så at stumme talte, vannføre ble friske, lamme gikk og blinde så, og de lovpriste Israels Gud. Og jeg satt og leste det her, så kunne jeg ikke forstå det helt, for plutselig så sitter jeg der på kjøkkenet, og tårene triller, og tårene triller, og tårene triller, og plutselig, og jeg sier, jeg skjønner ikke hvorfor i all verden og sånt, dette her er så utrolig spesielt. Jeg har lest det så mange ganger. Men nå skjønner jeg, i dag skjønner jeg, at det her det handler om hvordan mennesker, de tok med seg andre, de var ikke bare, å ja, men jeg og meg og mitt, de tok med seg andre mennesker og la dem foran hans føtter. Og jeg så, når jeg leste det her, mens jeg leste det, så ble det igjen nesten som om jeg plutselig så var jeg der. Jeg så hvordan disse hedningene, folk som egentlig ikke kjente Gud, som kanskje bare hadde hørt om Jesus, det er ikke godt å vite, det står ikke så mye om det, men disse menneskene som egentlig ikke hadde noe rett på Guds velsignelse, disse menneskene som egentlig ikke var de utvalgte. De var ikke de som liksom var godkjente, stemplet, og var liksom, jeg fikk del i Abrahams velsignelse og alt det. Det var disse her som man ikke regnet med. De menneskene hadde vett og åndelig gangsyn. Disse menneskene, de, i stedet de hørte, ok, Jesus er i byen, Jesus har gått opp i fjellet, da må jeg gå opp, og skal jeg ha noe til meg selv. Jeg skal... Å, Jesus er her. Ja. Nei, det jeg så, når jeg så på en måte på mitt indre øye når jeg leste det her, så jeg mennesker som gikk, og så, de var jo antageligvis ikke alle kjente alle. De gikk kanskje ut av huset sitt, og så gikk de, ja, jeg vet om den tiggeren der borte, han er lam, ja, vi går til ham, kom, og så bar de han med seg. Ja. Ikke sant? Og så er det en der borte som går og leier på en som er blind. Og så er det en til som er at, ja, jeg vet at der borte er det mange, og de er døve. Og kom her, liksom, kom, bli med. Og så tok de med seg alle disse menneskene som var syke, som var skadet. De tok dem med seg til Jesus. Og ikke bare til Jesus, ja, nå har jeg tatt deg med på møte, så får du klare deg selv. Nei, de la dem foran føttene til Jesus. Du ser det igjen og igjen, den lamme mannen som de filte ned på en båre, ikke sant, som de filte ned gjennom taket. Det var rett foran Jesus.
bön till Jesus. Liksom den som jag, nej, och jag följer han, ja. Och jag följer den då. Ja, vem är du hör på för tiden? Nej, akkurat nu är det han. Ja, och så är det liksom, ja, och det är flott det. Men när det gäller människor som du finner på gator och streder, när det gäller de människorna, så ska du inte bringa dem till predikanten, men du ska ta dem till Jesus. Och så står det något om hur den som har gått ut på gator och streder och hämtat in de som vill. Du vet den här de som är inbjudt till bröllop. Fariserna vill inte, de skriftlärde vill inte. De som har vant till alla sina regler och bud och allt detta grejerna. Nej, jag har inte tid. Du vet oss när jag har inte tid att gå på möten för att vet det är något på nyheten som jag bara nå på mig. Och så har jag folk som säger till mig att för att jag kommer inte på möte för jag är sjuk. Hallå. Hallå? Det är ju då du ska på möte. Ja, inte sant? För då kan du bli frisk. Ja. Och du har också alla disse här som alla hade urskyldningar när inbjudelsen gick ut, så hade de urskyldningar, inte sant? Ja, nej, men jag må bara det först och jag må sånt först. Det passar inte nå. Akkurat nå så är det inte. Det är liksom, ja, jo, jag skjønner att det är bra, men vet du, dere kan vänta på mig. Gud vet hvor jag är. Men han har innbytt oss in i sitt nærvær, in i sitt fellesskap. Det er ikke bare snakk om den gang da vi skal hjem til himmelen. Det er snakk om du blir innbytt til bryllup, til fest, sammen med han, ved nadværsmåltidet, ved festmåltidet. Så her det står, den som hører min stemme, hvis han hører meg, så vil jeg åpne døra. Så vi är kommit in och har måltid med han. Tror du det är törr kjeks eller? Nej. Han har täckat bord för oss, lika för våra fiender sjöna. Och han sitter där och han väntar på att du ska komma och sätta någon ner på Guds skyld. Ja, men så sitt där hela människan. Slutt å stress, slutt å kav, du har en innbydelse til å være innenfor den levende Gud. Slutt å mas, slutt å kav, å Gud! Altså vi holder på sånn, å Gud, å Gud, og vi pumper oss opp, og vi styrer, og vi ordner, og det liksom sånn, men han sier, men så sett deg nå ned! Kom, ta, et, vær hos meg, vær sammen med meg, sitt sammen med meg, uansett. Han innbyr deg hele tiden til å komme inn i hans nærvær, men de som ikke vil, skjønner du? Nei, du skjønner at det passer ikke meg dette her, for at jeg vil ikke ha sånn kristendom, for at jeg vil ha det sånn som jeg alltid har hatt det, og det funker for meg. Ja, flott. Flott. Men det handler om faktisk noe med det, å være i hans nærvær så du blir fylt, så du har olje på lampa ditt. For den dagen som rumpen lyder, og du ikke er klar, da får du ikke være med, ser du. Da får du ikke være med i det som skjer. I den siste vekkelsen. Da får du ikke være med. Ja, du er frelst og halleluja og alt det der. Men du får ikke lov å være med. Og det er noe med det. Jesus han sier igjen. Kom, ta, et. Smak og kjenn. Smak og se at Gud er god. Kom, inn i mitt nære. Inn i mitt nære. Helt ja. Kom, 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 kom. Jesus han sier det en gang. Peter roper på hans. Her er det deg. Da begynn meg å komme. Og Jesus sa, kom. Jesus. Det er en konstant invitasjon. Inn i hans nære. Inn i dette bryllup. Inn i dette festmåltidet. Hvor du bare kan være sammen med han. Og så er det som, ja, men jeg har ikke tid akkurat nå. Det passer ikke. Vi har jo det, du holdt på med det på Bibelens tid, og du fortsetter med det nå. Men da sier Gud, da går invitasjonen ut til de der ute. De der, vet du, de som du går på andre siden av gata for. Aha. Ja. Ja, men kan de komme inn da? Det forstyrrer jo vår forsamling. Kan du ikke slippe folk inn som lukter feil? Er de innbytt til bryllup da? Kan de være en del av menigheten?
Jeg husker jeg var et sted. Jeg må nesten fortelle det, altså, for det, ja. Jeg får bare stryke det og redigere det bort, hvis jeg, ja. Men i hvert fall, jeg var jo på vift. Og da akkurat da var jeg alene. Og jeg følte meg så avhengig av Guds ledelse totalt, at jeg liksom, jeg visste ikke hvor jeg var en gang, fordi at, altså, det var jo oppe i Norden med mørketid, og jeg var, skjønte jo ikke hvor jeg var en. Det ikke lett det når du kommer sørfra, plutselig så jeg liksom, du prøver å gjøre sånn, sitt der! Ja, det mørkt. Hvilke tid på døgnet var det, sa du? Oi, det var bare tre, ja, ok. Ja, kan jeg legge meg nå? Altså, du er ganske forvirret, så jeg visste ikke på høyre eller venstre. Og jeg måtte da spørre Jesus, ok, hvor skal jeg gå hen? For jeg hadde ikke fått med, det var så mørkt, jeg fikk jo ikke med meg hvor disse gatene var heller, hvor sentrum var, jeg hadde ikke peiling. Men i hvert fall, så etter hvert så begynte jeg da med Hellige Ånds hjelp og tomle ut, så tenker jeg, altså, det er en forskjellig som å være litt av en sånn dum søving, når du her oppe. Eller det er for da, så kan du ta det motsatt, sant? Det jo bare, de bruker det vi har. Ja. Så jeg troppet opp, jeg fant til å da kjøpesenter, halleluja for kjøpesenter, jeg liker kjøpesenter. Og jeg kommer opp der og tropper inn på kabal da, og ser en mann der, og så sier jeg, du, hvor er det skjer noe her i byen da? Og han kikker på meg som, ja, det, jo, nei, at du liksom, ja, jo, hva er det du leiter etter? Nei, så har du en pub eller et eller annet sånt, er det noe sted folk samles på dette stedet, liksom? Jeg måtte jo vite hvor folk var. Altså, skal du vinne mennesker, så må du vite hvor de er. Men for det kan ikke sitte på bedehuset og bare vente, å Gud, send dem. Det går ikke det, skjønner du, jeg visste ikke hvor jeg var en selv en gang. Og Gud, hva sender du? Men i hvert fall, og lang historie, kort, en sånn sett, så vet du, så ble jeg, plutselig så var jeg da, da var jeg på et kjøpesenter, og der, vet du, og så, og jeg bare, kjære Jesus, du leder meg, å, du leder meg, du møter noen mennesker og sånn, ikke sant? Og så plutselig så sitter det noen på en kafé der. Den ene er litt grann mer på snei enn den andre. Og så jeg som, ja, hun var nok ikke så på snei, men det var kanskje, ja, vi skal ikke, ja. Uansett, hvertfall, hun var sånn, hun så meg da, da så jeg ganske blåst og låst ut, som jeg pleier. Jeg kom jo der, og så får vi deg, ikke sant, og hun sier, hei! Og jeg bare, ja, hei, hvem er du? Ja, ja, det er prest. Ja, det, ja. Og skjønner jeg skal ha gudstjeneste opp i her.
kommer vi, vet jag, klar. Vi kommer liksom jag tänkte ja, nej, den är inte, den tror jag knappt på. Men i alla fall, men han ena han var lite mer klar än den andra. Och det var ju så härligt. Så han så han var lite som mer han tänkte han var det att ta vara på den kameran med han som är liksom dödskönt att han är lite sån, men jag är inte stor på. Tänkte jag okej, grejt. Kväll kommer, möte kommer. Och det är alltså som folke, alltså som vad det är kallar en klar folke eller vad? Ja. Alltså det är bara det är blåst alltså det är bara inne. Och det är liksom det över hela byn omtrent. Men i alla fall kväll kommer och jag har ju är klar för möte och tänker ja, och där sitter fru ditt och herr datt och allt det där och du har ju allt på ställ. Det är viktigt det. Och så plötsligt så lägger jag märke till i salen. Nej. Yeah.
på å reise seg opp, vet du. Ja, det bra! Ja, jeg er ikke ferdig enda, skjønner du, det går bra. Ja, ja. Nei, ja, ok. Og han holdt ut sånn, jeg vet ikke hvor mange ganger han reiste seg. Men det var jo sånn uro I møte. Det var jo, nei, men kjære, vi må jo ha ordensmøte. Gud, det en ordensgud. Vi må jo ha vår ting. Men dette her med, jeg vil jo bare ta det med til Jesus føtter. Jeg vil ta det med til menigheten, som hans kropp, som hans legeme, som han hodet, menigheten kroppen. Jeg vil jo bare ta ham med, og disse to, og legge dem foran Jesus føtter, foran menighetens føtter, og si, se! At de skulle få lov å møte Jesus. Det var jo bare det jeg ville. Og det fæle var at det var et nattverdsmøte. Wow. Jesus. Ja. Og det jeg har skjønt her oppe at hvem som helst kan hvis ikke ta det. Eller gi det. Og det det er et veldig heldig måltid. Så det jo ikke der. Det jo ikke det. Men jeg tenker, hvem vi her for da? Hvem vi her for som menighet? Hvem vi her for? Hvem menigheten for? Det de syke som trenger lege. Sånn? Mm. Og det var jo så, vet du, alle var sånn, hva gjør vi nå? Vi skal ha nattverd, og vi har ufrelste mennesker her. Hva gjør vi? Og jeg tenkte, vi bare later som vi kan det. Dette går så fint. Og du vet, dette her, det gikk jo, og han tok jo dette, vet du, og det var jo krise. Men tror du ikke Jesus har nåde nok for det? Det vel ikke verdens undergang akkurat det. Så når møtet over, så sitter jeg så her, står liksom bordet med nadværs, nydelig står dekka, og vi alle har fått over øyne helt tatt, men det bare står der. Så kommer han stille og rolig. Så setter han seg på første benk. Og så setter han meg ved siden av ham. Og så sitter vi og så ser vi på nattverdsbordet. Sitter lenge. Bare ser på nattverdsbordet. Og så begynner han å snakke. Så begynner han å fortelle. Der, foran nattverdsbordet. Så begynner han å dele det at han har hatt en barnetro. Livet, hvordan det gikk I stykker. Alle disse tingene om hvordan han prøvde, men han fikk det ikke til. Han bare åpnet hjertet sitt totalt der, på første benk, foran nattverdsbordet. Jeg vil ha flere sånne gudstjenester også. Hvem menigheten til for? De gikk ut og hentet de lamme, de vannføre, de blinde, de halte, de som ikke har fått det til, de som ikke fikk lov å være med på det og det. De var ute og gikk og hentet dem, vi leser dem her. Jeg tenker, hvem det vi skal hente inn? Jeg vil hente inn den akademikeren som sitter på puben på et eller annet hotell og drikker, for han har ikke noe bedre å finne på, for han har mistet kona si, han har mistet den forrige kona, han har mine barn, dine barn, våre barn, han har kanskje økonomiske problemer, og nødt til å ta litt amfetamin for å tåle, og leve og komme igjennom dagen. Han har fin dress. Den flotte dama som ser ut, hun har fått absolutt alt sammen. Når hun kommer hjem, så finner han fram flaska med vin og sitter der alene og bare håper du skal komme igjennom enda en dag. Den legen som enda en gang har opplevd at han må trøste noen som mister. Han vet ikke om han kan klare en dag til. Den uteliggeren som ikke vet om han overlever natta. Den rusmisbrukeren, den alkoholikeren, altså hvem som helst. Gud sier, gå ut og hent dem inn. Hent dem inn. Hent dem inn til mine føtter. Hent dem inn og legg dem foran føttene til menigheten. Står et sted at Jesus, han vasket føttene.
til disiplene. Som et eksempel for hvordan vi skal tjene. Hvordan vi skal lete. Hvordan vi skal være som Guds folk. Jeg har ikke lyst til, jeg tenker at hvis du trener å fordrømme seg nedover øra på noe som helst, det er ikke det jeg mener, det er ikke derfor. Men jeg sier det at løft blikket og se markene er hvite til høst. Markene er hvite til høst. Og vi kommer samlet her sånn, fordi vi ønsker å bli inspirert av den levende Gud. Vi ønsker å bli satt i stand av den levende Gud til å gå ut og få inn høsten. Det er ikke for at vi skal ha kosemøter, men det er fordi at vi ønsker å møte den levende, sanne Gud. Og jeg kjenner den her, Herre, jeg tørster. Jeg tørster. Jeg tørster etter sjeler. Jeg tørster etter at Guds folk skal reise seg. Jeg tørster etter at jeg selv skal reise meg. Jeg tørster etter den levende, sanne Gud. Jeg tørster etter å få lov til å bringe dem til dine føtter. Og bare la dem få lov til å oppleve den kraften det er i en eneste dråpe av hans blod. I hver eneste dråpe er det nok kraft for å sette hele verden fri. Ta dem til Jesus føtter. Jeg må si det at det å se det synet som jeg begynte med. Det gir noen perspektiv. Ja, du ser jeg kommer inn her og jeg ler og jeg flirer. Ja, det er fordi at jeg tror på han som ler. Du har lov til å le. Du har lov til å være blid. Du har lov til å være glad. Du har lov til det fordi han har frelst deg. Fordi han har satt deg i frihet. Men så har han gitt deg oppdraget. Ta mennesker inn til Mariaplassen. Ta mennesker inn til Jesu føtter. Ta mennesker og bær dem ifra gater, ifra streder, fra alle steder. Ta dem med deg. Ta dem med deg på møte. Ta dem med deg til der hvor Guds ånd og Guds kraft er. Ta dem med deg. Igjen, fordi at man tenker, ja, nei, jeg inviterte noen til å komme på møte, men vet du, de kommer ikke på egen hånd. Men hvis du går sammen med dem, nei, men det har jeg ikke tid til. Jeg er sånn selv. Jeg kaster ikke steiner, jeg er sånn selv. Jeg har ikke tid til det. Nei. Jeg har ikke tid til det, og enda enn jeg har bare to hofter og en rygg, liksom. Jeg vet ikke om jeg, og så blir det på en måte litt sånn, men det står at jeg skal få kraft. Jeg skal få kraft. Jeg skal få kraft. Alt det han kaller deg til, det får du kraft til å gjøre. Og jeg tenker det at om det blir litt uro på møtet, la det heller være. Ja, men jeg fikk ikke den stolen jeg pleier å ha. Jeg pleier å like å sitte akkurat der. Ja, og så. Jeg tenker at vi må på en måte bare feste blikket på Jesus igjen. Og det er også bra å gå. Og det er det eneste vi gjør her disse helgene, det er å bringe folk inn i Guds nærvær. Men vi drar ingen. Og Guds folk trenger å komme inn i hans nærvær. Og det at vi sitter der og bare venter, ja. Skal vi se da? Er det noe ild her? Er det noe liv da? Apatiske. Ja, dere er ikke det da. Men det har noe med å trenge seg på. Jesus. Så som jeg satt der og var alene og sa, Gud, jeg må få se deg. Jesus, jeg må få se deg. Jeg må få se deg. Jeg må se deg. Tid og sted forsvant. Jeg bare, jeg må se deg. Jeg må se deg. Det er ikke noe annet mitt hjerte ønsker. Jeg har hatt episoder her
på detta stället. Och jag har fått se han. Jag har fått lov att se han när folk har bett för mig. Jag har fått lov att se han när jag bara har varit i låsan. Men jag har fått lov att se han för jag har sträckt mitt hjärta ut. Och den törsten och den sulten som jag har på insidan, det är släpplöst. Och det är många människor som har gjort här. Jag tänker, vad ska till? Vad ska till för att du kastar dig efter honom? Kastar dig på honom? River dig fram i folkmängden så som den här blodsåtte kvinnan? Och bara kostar vad det kostar vill. Jag bryr mig inte. Jag må bara ha dig, Jesus. Jag må bara röra vid dig, Jesus. Vad ska till? Jag sa som Linda inledde med här var väldigt bra. Men det här med att se något till att få knust denna janteloven då. Och slut att träna och röra på andra. Och slut att träna över ditt eget spegelbilde. Slut att tänka, jag kan inte och jag vill inte och jag tör inte och jag bör inte. Kast ut människofrykt i Jesu namn. Ska du ha Jesus? Varför har du kommit hit? Varför har du kommit hit? Jag är ändå kommit hit för du önskar ett möte med den levande Gud. Och så har du tänkt det ska ske. Ja, Gud vet var jag sitter. Han älskar när du tränger dig in på han och säger Gud, jag må se dig, jag må ha dig, jag må om jag så må stå här till morgon, om jag sitter här till morgon, jag må, jag går inte, jag slipper dig inte för du vill singa mig, jag slipper dig inte, jag vill ha det, jag må ha det, jag ska ha det. Hvor mye sulte jeg på fra mål? Sulte damme! Kom igjen, Jesus! Kom igjen! Takk, Jesus! Du må bare gi lov. Altså, hvis du ikke sulten, så må du jo be om å bli sulten. Fordi at denne hungeren, den driver deg inn i hans nærvær. Det han du vil ha. Det han du vil ha. Ikke si på vent på en invitasjon. Ikke si altså som Linda, hun bare kaster seg frem. Ikke vent på at det som, ja, nå går vi over i ettermøte, folkens. Hvorfor det? Kan vi ikke bare bryte alle regler? Må vi ha så mye regler da? Kan du ikke bare trenge deg på Gud? Hvorfor kom du hit? Du kom ikke for å møte meg, for jeg ikke særlig imponerende. Men Gud! Gud! Derfor jeg her. Jeg ikke her bare for å dele det jeg har på hjertet. Jeg har kommet, for jeg vil ha et møte med en levende Gud selv. De åpner dørene her. For at alle her ønsker seg et møte med den levende Gud selv. Vi ønsker å komme ned innenfor hans føtter. Og ved hans føtter så er det nok kraft til at du kan bli satt fri fra hva som helst. Og da tenker jeg. At jeg har lyst til å legge meg ned ved siden av livet. Ikke sant? Altså, skjønner du? Hva skal til? Gud kaller på oss fra morgen til kveld. Han kaller på oss. Kom inn i min nærhet. Kom inn i mitt nærhet. Kom, kom, kom. Jeg kaller på deg. Jeg kaller på deg. Jeg kaller på deg. Jeg kaller på deg. Hva skal til? Hva skal til? For at du kaster deg ned for hans føtter. Se rør ved meg, Jesus. Ikke gå forbi. Jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Jeg slipper ikke taket før du velsigner meg. Hjelper ikke om det lukter kaffe eller kveldsmat. Jeg kan ikke spise, jeg kan ikke drikke, jeg klarer ikke, jeg må ha deg, Jesus. Du der? Har du kommet dit? Du der? Du der?
vill du ska, om det är självklart frivilligt, men jag vill att du ska bara locka ögonen dina. Se för dig vad han har gjort för. Se för dig korset. Se för dig här. Att han hänger där i kärlek. Han hänger där med utsträckta armar. Han har öppnat vägen till himlen. Bara se för dig och låt tacknämligheten stiga upp. För han är så helig. Han är så ren. Han är så vacker. Och han hänger inte där till dom. Säger bara, vill du ta emot? Vill du ta emot mitt offer? Vill du ta emot mitt liv? Vill du ta emot allt samma? Allt samma. Och Jesus, han stod upp igen. Det vet vi. Korset är tomt. Det vet vi. Men han var såra för dig. Han var straffa för dig. Han var skam för dig. Inför din tron, far. In i den högsta snäret. Inför dig, Gud. Tack, Herre, att det är människor här som säger i sitt hjärta, här är jag, sänd mig. Tack, Herre, att det är människor här som säger i sitt hjärta, hjälp mig. Hjälp mig. Herre, låt oss få se din härlighet. Låt oss få se din härlighet. Sån som han är. Kommer din ill och bränn bort allt som inte ska vara. Kommer din ild och bara lytter oss och istansätt oss till att vara rene kar för dig. Kom, Helga. Herre, vi lägger oss ner närmast på altaret. Vi ger våra liv som ett offer för ditt i bytte. La ilden falla. La ilden falla. Fortär. Han känner Guds ild framme. Guds ild är inte farlig. Guds ild är för att tända dig i brand. Sätt dig i brand så du inte blir utbränt. Men att du är en levande fackel. Ett tillflyktssted för människor som trenger Gud.
trängt dig in på han. Jesus är här. Jesus är här. Scenaria su corle meniar su quarte, avarassondar le miando e la tichilia bacaia tuvi. Scenda hinonia ambocio l'odoria bacchiri di acquante, la handa ito coria l'amando. Mi sciaio su duriando remaniano su quarte chiena non monte. I reheri assuri tu covandio non umanio rossecheri ad onde. La handori abacaia sacchera ciocuri le tore masciando aia tu covai a te. Erdo, erdo mi hindu pari a chi faio. Nesto, canaiara sohodi di hindoli e menderi. Menderi aico e giene tu faia. Hen ramati ki firia sokoche kala monte ara sakai. Shamayanto. Shandai. Kom mitt barn, så det är någon förtroende.
kom mitt barn. Så vi människor som ropar ut att det är mening med livet ska få lov att se. Att mening med livet är mening med mig. Är livet med mig. Livet som jag har skapat i dig. Rop ut med budskap. Rop, kom, kom. Kom. Det är alla de människor som ropar ut i förtvivlan så ska jag se. Några utväg i vardagen. Som ropar ut och har evigt med livet. Vis dem min väg. Vis dem att det är vägen, sannhet och livet. Och de kan komma till mig. Mitt barn, det är allvarligt. Det är allvar, det som sker. Det är människa som inte ens går leva. Det är människa som bara ser ett totalt mörker. Den människa som inte ser något ljus. Men mitt barn, jag har kallt dig till att visa dem att det äger ljuset. Jag är den som är svar på den förtvivlade rop. Som är ett svar på bönna som är bett. Mitt barn, jag har kallt dig med namn. Jag kallar dig och du är mitt barn. Så kom. Kom med mina fötter. Kom till mina fötter. Och låt oss se och visa dig den väg du ska gå. Heriana manjasu viasu kocsorja siki duma. Anna soria leti basu kuvaindu. Nanana eiru shukore dia kaka eiru shuku tomenia. Ni gaidu kuferia. Iran handore li di ki fuci, che era namutia, di batti chiaro, e na dira vassicuia. Ie ie se iete che ie nene. Nanana aria sara la tiki. Hambo, ie na voria la mesikida. Laido, laido ica eiru noma essendei. Mi dicando li amando i figli a sacquaia, inda e rosso quaia, icia, esu. Mi parla che ti, vieni ti a mesta, che è allvor. Du kan ti sette deg ned, og på grunn av menneskefrykt. Du kan ti se på naboen og de rundt deg. Du må ha det blikket på meg. Og du skal få lov å se. Vi dunder det ting skjer. Du skal få lov å se mennesker som jubler og roper. Og for at de er så glad for å bli kjent med meg. Du skal få lov å være med i dette jubelkoret. Og få lov å se at mennesker blir frelst. Du skal få lov å se mennesker bli satt i frihet. Mennesker blir helbredet. Du skal til og med få lov å se mennesker bli vekt opp fra de døde. Yes. Du ska få se ting som under av mirakel. Du ska få se ting som overgår alle dine forventninger. Som overgår av menneskelig forstand. Du ska få lov å se at det som jeg har satt deg til er en guddommelig velsignelse. Du ska få se og oppleve at du ska kunne løpe rundt og ikke bli trett. Du ska få se at det som jeg har framfor deg er bare en herlighet. Dette budskapet som du skal få lov å være med og formidle i en håpløs verden. I en verden som ser alt mørkt, skal du få være det lyset som jeg har skapt deg til å være. Du skal få være lys og salt i denne verden som er rundt deg, som er rundt oss. Du skal få lov å se min herlighet og min velsignelse. Du skal få lov å se alle bønnesvarene dine gå i oppfyllelse. Og du skal få se min herlighet åpenbares i dine kretser og den du har rundt deg. Du skal få lov å se i dømme i ting. Så kom mitt barn. Se deg ikke engstelig om det. For jeg er din Gud. Og jeg skal gå med deg. Jeg skal holde armen rundt deg. Du skal få lov å se og oppleve at du går i ferdelagte gjerninger. Du skal få lov å se
at mitt ord er sannhet. Du skal få oppleve det. Ikke bare høre om det, men oppleve det. Og for å være med i innhøstningen som ligger framfor deg. Mitt barn, stol på meg. Hold blikket festet på meg. Og du skal få lov å se min herlighet åpenbares i ditt liv og i ditt nærhet. På meg, men tro meg. Jesus, at du kaller oss til å gå ut av båten, til å gå på vannet og ta noen skritt. Jesus. Takk, Jesus. Du er heldig. Og mye folk kom til ham. De hadde med seg lamme, blinde, vannføre, stumme og mange andre. Og de la dem ved føttene hans. Og han helbredet. Herre, du har ikke forandret seg. Du har ikke forandret deg i går i dag den samme. Du er i går og i dag den samme.
fylla ända med. Jag önskar att bara fylla ditt tomma kara som nu ligger föran mig. Du öser ut av ditt hjärta sen ska man fylla. När du ger hela dig så ger han hela sig. Helgen är här och beväger sig runt i hela rummet. Invitera dem till att inta dig mer. Till att överta mer. Till att lära dig att känna Jesus sån som han är. Dersom jeg kan se, jeg bare sier hva jeg ser, så får du ta det eller la det være. Dersom jeg ser akkurat som han kommer med en krone. Han plasserer en krone på deg. Ikke på alle. Men du kjenner det når han berører deg, så kjenner du at han... Han gir deg et mandat, en myndighet, en krone er ikke for at du skal pynte deg, det er for at du blir gitt et mandat, en myndighet. Han er kongenes konge, han er kongen, og du og jeg er kongene. Vi har gitt mandat og myndighet, og han kroner noen av dere nå spesielt. Han setter sitt seil på deg. På nytt. Bare ta imot den kronen, for han sier at du er verdig. Du føler deg uverdig, men han sier at du er verdig på grunn av det han har gjort. Og så får vi lov å kaste våre kroner ned på hans føtter. Så gir han dem tilbake. Og så kaster vi kroner ned for hans føtter. Og sier ære, ære, ære. Jeg hører Miriam. Gaver. Han ønsker å utruste. Han ønsker å lære deg hvordan du skal bruke de tingene han gir deg. Han kommer ikke bare med vanlig nådegave, men han kommer med visdom. Han kommer med guddommelig visdom. Du vet ikke hvordan du skal håndtere situasjonen når han gir deg gaven av visdom. Skjønner jeg at du har blokket? Jeg ser at han justerer og drar opp volumet på noen av gavene.
og forsterker. Finpusser. Forbereder. Gjør deg klar. Jesus. Han har satt sitt seil på deg. Det tilhører ham. Og bare ham. Jesus. Han inntar sin plass som Herre. Fordi du inviterer ham. Han sier igjen, men jeg vet ikke hva det betyr, men han sier bare igjen og igjen, helbredelsens nådegave, helbredelsens nådegave, helbredelsens nådegave. Jeg vet ikke om det betyr at han bare forsterker det du allerede har, eller om det er noe, men du kjenner selv hva han bare ta imot alt han bare gir og strør over deg. Skjønner jeg også. Det er noen her som har stått på valg, som har kjent at de har stått på valg, skal ikke. I forhold til en eller annen situasjon, jeg vet ikke hva det er, men jeg bare opplever at jeg må bare si det jeg kjenner, så får du bare ta det eller la det være. Men jeg står på et sånt valg, at skal jeg flytte meg på en måte fra denne posisjonen til denne posisjonen, skal jeg gå eller skal jeg bli? Jeg opplever at den hellige han sier, ikke enda, vent på klarsignal, gå aldri i frustrasjon, gå i fred og i glede. Ingenting er umulig. Ingenting er umulig. Jesus.
tør du å be ham noe mer? Tør du å spørre om han vil gi deg enda mer? Mer av sitt nærvær? Mer av sin ild? Mer av sin kraft? Han venter på at du skal si det, ikke noen andre. Du må rope ut ifra ditt innerste vesen. Hvis du vil ha mer, så må du rope ut ifra ditt innerste vesen. Jesus, jeg må ha mer. Jeg må ha mer. Jeg er ikke mett, jeg må ha mer. Du må gjøre det. Det er din vilje. Du må rope ut ifra ditt innerste menneske. Han lengter etter å høre. Han lengter etter at du skal rope på mer. For han ønsker å innta deg så mye mer. Han ønsker å innta menigheten så mye mer. Han ønsker å innta sitt folk med så mye kraft og så mye herlighet og så mye av sitt nærvær. At mennesker opplever at ilden den brenner på en sånn måte. At mennesker blir satt i frihet. Lenker og bånd brytes. Sykdommer flyr. Tvangstanker og handlinger av forskjellige slag. Angst, alt bare flyr. Han lengter der. Tør du å be ham om mer? Slipp løs det du har på innsida. Ikke vær sjenert, ikke vær sky. Bare slipp det løs. Bare utøs hjertet ditt for ham. For ham trenger han vil at du skal be om det. Jeg kan se at han stopper ved enkelte av dere. Jeg har ikke lyst til å si hvem, fordi at du kjenner det når han er der, men kjenn etter. Han stopper og venter på en invitasjon til å bare komme sterkere over deg. Jeg kan se hvordan han stopper på en, han er jo på. Altså han er jo ikke avhengig av bare, han er ikke et menneske, sånn at han er bare på ett sted, men jeg ser at det. Den hellige ånd bare lyser over enkelte mennesker her. Og vent. Og vent. Og vent. Mer, Jesus. Jesus, jeg vil ha mer av deg. Jesus, jeg klarer meg ikke uten deg. Jeg må ha mer av deg her. Jesus, min sjel tørster etter deg, Herre. Det er bare du som kan tilfredsstille den sulten jeg har på innsiden, Herre. Jeg må ha deg, jeg må ha deg. Det er bare du, Jesus. Jesus. Bare du, Jesus. Du trenger ikke at noen av oss legger hendene på deg, for den hellige ånd er hos deg nå. Så bare ta imot det du trenger. Skjønner jeg selv det ikke er dårlig. Hvis det er et møte. Ta imot det du er. Thank you.
samma ande. Kan och svikta mig. Ingen skam. För oss inte ditt hjärta för. Blås liv i oss här. Medas i dina allra heligaste för. In i